God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. Hun rebelte vognen. Er vi? Ja. Hei, Mr. Gerd. Beklager at jeg skrevde deg. Nå, mann! Hva er det du er? Jeg kom til å få fylle noen tabletter. Du leier villa i sitt apotek! Hvorfor ikke du i skoen på liten klokke i julet over? Ja, jeg gikk det med deg våkna på oss. Jeg var helt festlig. Nok en gang befinner vi oss på Rogaland Teater, og Olav Torbjørn Skare, nå skal vi ta for oss litt humoristiske stykker her. Først og fremst, Rett i lomma har jo gått for fulle hus i Oslo, og nå har du tenkt å få rogalendingene til å le. Ja, det tror jeg de skulle ha gode muligheter for i hvert fall. Det, Rett i lommen er en ellevill trygdefarse som handler om Erik Brun, som gjennom flere år har klart å loppe trygdekontoret for masse penger, og skjønner at nå er det på tide å gi seg mens leken er god. Og selvfølgelig akkurat det han har tenkt å gi seg, så gjør han bare vondt verre. Trygdekontoret begynner å få mistanker. Kona til Erik begynner å få sine mistanker om noe helt annet enn trygdemisbruk. Og veldig mye som skal skje på en gang. Det her også kan kanskje folk kjenne seg igjen. Noen kanskje? Treffer spikeren på huet? Treffer nok spikeren på huet litt, men det er klart at i en farse som Rett i lomma, så er det hele overdrevet så kolossalt at det er ikke noe realistisk teater om en trygdemisbrukers hverdag. Vi har fått Trygdekontoret i Stavanger til å lese det og se på det, og kommet med sine kommentarer om at morsomt er det, men i Stavanger kunne aldri noe sånt skje. Nei, nei. Men det er jo ikke så viktig. Det viktigste er at man klarer å lage en skikkelig morsom farse, og det synes jeg det ser ut som de får veldig bra til. Nå har publikum sikkert skrudd forventningene helt til topps, i og med at de har ledt seg nesten i hjel i Oslo av dette stykket. Og hvilke skuespillere kan du skilte med når det gjelder Rett i lomma? Ja, vi har jo funnet ut at vi må ikke gjøre det til en blåkopi av forestillingen i Oslo. Så skal det være noe vits i å spille Rett i lommen på Rogaland Teater, så må det være Rett i lommen og Trygdesvindel i Stavanger og på Madla. Så vi lager en skikkelig stavangervri på det her, med Erik Brun, den store svindleren, spilles av Espen Hana. Torfinn Nag spiller leieboeren hans, Norman Bassfjord. Så dukker Mia Gunnarsen opp som kona til Erik. Marianne Holter gjør sin debut på Rogaland Teater som Normans forlovede. Sally Nilsson er trygdesjef. Grete Lill Tangen er medfølende sosionom. Så stavangervinklingen er på plass. Så har vi også en del andre utenbysfolk som dukker opp som trygdefunksjonær. Even Stormoen, seksologdoktor Anders Dale, Stein Harry Hauge som begravelsesbyråagent, og Arne Knudsen som Eriks onkel Georg, som også er med på svindelen. Ja, dette her må bli moro, det. Det ser nå veldig lovende ut. Når har dere premiere? Neste fredag, 22. mars, og da regner vi med at vi holder det gående til langt ut på sommeren. Ja, det sier du nå, men dette blir sikkert langt ut på høsten. Det vil vise seg. Vi håper at folk skal få det gøy i hvert fall. Og så var det Det velsignede barnet. Dette òg, er det en tragedie eller er det en komedie? Ja, det er et vanskelig spørsmål. Det er et stykke som favner veldig vidt. Som har øyeblikk med ellevill humor, som har stor tragedie og også innslag av science fiction, metafysikk og grøss. Så det er et stykke som på en måte er vanskelig å oppsummere i en setning. Det som er helt klart er at det er et veldig aktuelt stykke som jeg tror mange vil kjenne seg igjen i. Alle som har med barn og barneoppdragelse å gjøre, alle som er foreldre, alle som er lærere, alle som vet hvordan det er å ha det travelt og ikke ha tid til sin nærmeste, vil nok få aha-opplevelser i stykket. Så handler det om forholdet mellom kvinner og menn, det handler om naturvern, miljøvern, det handler om hva som vil skje med verden om 30 år og hundrevis av år. En blanding, en første del som foregår i våre dager, som
på overflaten ganske normale, hverdagslige mennesker, som vi da møter igjen om 30 år, hvor det har skjedd ganske mye med menneskene, hvor mennene i ferd med å dø ut, og hvor kvinnene må ordne seg på annet vis. Og uten menn, ingen flere barn. Og hva vil da skje med menneskene? Det er et av spørsmålene det velsignede barnet stiller. Jeg gleder meg, jeg skal se det stykket, og jeg gleder meg veldig til den scenen, når de foreldrene oppdager at de har et barn som begynner å få fjær i stedet for hår. Ja, det ikke, de ler ikke noen trille latter de når de... Nei, men det, de, faren til dette barnet har en forståelse av at ting i ferd med å skje med verden, så mentalt forberedt på at noe kommer til å gå galt, det de nok. Og... Så en ting at det begynner å vokse fjær på gutten. En helt annen ting jo hva som skjer med han om 30 år. Han jo også blant de, når han da blitt en voksen mann, og nærmest blitt en messiasfigur for sin samtid, så blir det en tankevekker for noen annen. Vi skal ikke si så veldig mye mer. Vi skal se et lite innslag ifra Rett i lommen, rett etter dette. Men vi får med oss premieren på... Det velsignede barn. Da må dere nok vente til over påske, 17. april. Ja. Da brak du løs på intimscenen med, ja, hvis man kan sammenligne det med Engler i Amerika som gikk på intimscenen for et annet år siden. Man kan sammenligne det med Rike av Lars von Trier som en annen oppegående dansk kunstner. Så det er nok av spennende paralleller. Og, men det velsignede barn er noe helt eget. Det kommer til å gå en stund. Det ikke sånn at det går et par uker og vekker meg. Det håper vi da inderlig ikke. Nei, da. Du, på følelsen av at det på Rogaland Teater, når dere først har satt opp et stykke her, så går det for fulle hus. Hver bidige dag, uke etter uke. Hva er liksom oppskriften på å få det så vellykka til, du? Det ikke alltid det skjer sånn, da. Det godt at folk har det inntrykket, men... Ja, det, hvis man hadde kunnet sette... på papir at det og det er tingene man skal gjøre, så hadde vi sikkert tjent millioner på å gå ut med det. Det er vel spørsmål om flaks og tilfeldigheter, og samtidig en grundig jobbing. Da sier vi takk til deg, Skare, og så ønsker dere lykke til, og så gleder vi oss å se disse stykkene her, og det håper jeg publikum gjør også. Da sier jeg velkommen til dere, og velkommen til dere. Han med krav på, begravelsestønad. Og da må jeg komme ned og hente et sånt skjema på trygdekontoret. Hei! Norman! Beklager at jeg skrevde deg. Norman, hva gjør du her? Jeg kom der for å fylle noen tabletter. Du leier villa i sitt apotek. Hvorfor ikke du i skobutikken klokka i uke 8? Jeg gikk det med deg vokta på, så jeg var helt festig. Jeg tror jeg har fått et eller annet. Jeg til og med katten min huset. Ja, da får slutte å ligge her sammen da, vet du. Jeg skal gifte meg om 3 dager og alt. Det kunne vært ålreit å være litt i forhold til da. Ærlig talt, du kan jo ikke svikte Britta litt da. Nei, gjør for Guds skyld ikke det. For jeg tror ikke noen andre som lager det. Hva du vil? Jeg ser du ikke sitte på telefonen. I telefonen. Jeg lurte på om koden de hadde. Du ville spril. Ja, men Linda har akkurat fått av bussen. Ja, men du finner sikkert et eller annet inne på kjøkkenet. Gå, så finn det selv. Ikke snig deg inn på meg. Thomasen. Ja, han kolliderte med en stor kastestyrke. Ja, nå har jeg noen, det er noen skjema her som de må fylle ut med. Så jeg har alltid dem her for et lite øyeblikk siden, og så tok jeg dem med meg opp på dem. Hva var han fylt deg? Ja. Hvor er de her? Ja, det er på taket. Taket? Ja, jeg forlot dem der da vi lette etter den andre brun. Det var vel alt da. Nei, fru Brun. Dette her skal jeg ha oppklaring i. Hvem vil komme dere på taket? Jeg tar alle mann. Vi kan dere vente på. Det er ikke fint, herre mann. Ja, velkommen til Kulturmagasinet. Sånn som dere kanskje har funnet ut av, eller kanskje det er en ren tilfellighet også, så har vi fått nye sendetider. Som tidligere på onsdagen, men fra og med nå, denne uken så er det klokka 5.30, 14.30 og 17.10. Og lørdagsreprisen den er klokken 17.10. I denne uken, i likhet med de siste ukene, så skal vi først og fremst konsentreres om museumsstafetten. Og førstkommende søndag, det er søndag 24. mars, da er det aktivitetsdag på Trykkerimuseet på Norsk Grafisk Museum, som ligger i Sandvika 24, og det er på Bjerkstekaien.
Og her er det museet. God dag, mitt navn er Alf Bekstrøm, og jeg er daglig leder for dette museet, som er Norsk Grafisk Museum i Sandvik og 24, nedfører Bjerste. Ja, her ser vi Gutenberg, står på siden av meg her, og han levde fra 1397 til 1468, og han har fått da æren av å være boktrykker kunstens far. Det er på grunn av han så har vi blei tekst og kunnskap blei tilgjengelig for vanlige folk. Ellers var det bare forbeholdt de rike. Gutenberg var også var gullsmed og gravør, så han konstruerte da denne her støypeformen som dere ser ved siden av her. Han graverte ut i en metallstykke en bokstav og satte den i denne formen og fylte smeltet bly på. Dermed så støypte han da blytypen som vi ser her. Det er utgangspunktet for hele boktrykkerkunsten. Ja, her ser vi et gammelt, flott reprokamera. Det er ca. 100 år gammelt, og det er bygd så å si helt i tre. Og i bakhand her så ser vi da Matsjevo, som da bildet avtegnte seg fra originalbrettet, som er i andre kanten. Og dette kameraet, det kommer fra Bjelland sitt trykkeri. Han hadde både eget papirtrykkeri og blikktrykkeri. Så det er et flott klenodium. Så dette er i full stand, så når vi får litt tid på, så skal vi kunne bruke dette og fotografere, lage filmer til bruk i museet her. Ja, nå har vi kommet inn i støybå. Stereotypien, eller støybå på godt stavangersk. Og der støypte de da trykkformer til avispresser. Det vi ser her er da den siste blysiden til Stavanger Aftenblad. Det var i 1976, 28. august. Da gikk de over til en annen trykkmetode som heter offset. Nå er vi i Kristianstalten. I aviser og større trykkerier så var det egen Kristianstalt i boktrykkeriene. Der, for å kunne trykke bilder i sammen med teksten, så måtte det lages en sinkklisjé av tegning eller av et bilde, sånn som dette her. Og det ble etset med salpetersyre og satt i sammen, og den var ferdig, så ble montert på en klosse, sånn som dette her. Og høyden på klossen og klisjeen her nå, den tilsvarer høyden på blytypene. Dermed kunne det lages en trykkform med bilde og tekst. I alle større trykkerier og klisjeanstalter så var det alltid en retusjavdeling. Det var et eget fag med 4-5 års læretid, og jobben her var å gjøre bildene så fine som mulig. Ja, nå er vi kommet til håndsetteriet. Det vi ser her er en settekasse, som mange av dere har på veggen, men med helt andre ting oppi. Og setterne plukte da bokstaver etter de visste nøyaktig hvor de lå, kan de la de inn i denne her vinkelhagen, og bygde opp linje for linje, og lagde da en trykkform ferdig til å trykke i trykkeriet. Ja, her ser vi Kjøllevik i gamle Danielsens trykkeri i Høllebergade. Ja, nå er vi kommet over til boktrykkeriet. Og jeg står ved et flott klenodium av en boktrykkmaskin. Denne sto nede i Danielsens trykkeri som vi snakket om for en liten stund siden. Og den er fra 1913. Så den trykker vi på, og den sviver og går som aldri før. Og her stod det da en påleggersk, en dame, som la på et og et ark fra her med hånd. Denne maskinen her, det er en såkalt vinge. Det er Mercedesen innenfor trykkerimaskiner. De har stått og svevet og gått på alle trykkeriene. Den er fra 1930 og fungerer helt utmerket den dag i dag. Vi trykker på denne her. Og til søndag, så på aktivitetsdagen vår,
Så skal vi da trykke, sette opp brevverk fra ungene med navnet de satt opp i bly, og trykke på denne maskinen her, slik at de får med seg gratis brevverk hjem. Det er en av aktivitetene for ungene. Vi har til nå gått litt i detalj i boktrykkavdelingen, men vi har også en veldig spennende litoavdeling. Og den starter da med steintrykk og lito, som vi ser her, og går over til videre ned til offset og litt mer moderne metoder. Og vi har et fint bokbinderi, som er liksom avslutningen på alle trykksaker, hamnet til slutt der for å bli ferdiggjort og bonde inn til bøker og så videre. Og så har vi en koselig liten kafé som heter Gutenberg Café, som vi selger nystekte vafler og kaffe og brus og så videre. Da vil jeg benytte anledningen til å så si hjertelig velkommen til alle til Norsk Grafisk Museum på aktivitetsdagen nå på søndag, og vi starter klokka 11 og holder på til 4. Og da er det folk rundt på de fleste avdelingene her som vil vise og demonstrere litt av det som dere har sett. Så kom og se, så skal dere få alle detaljene, sånn som vi jobbet for en del år tilbake. Hvor holder dere til? Vi holder til i Sandvig og 24 rettene før Bjerste. Norsk Grafisk Museum, eller Trykkeri, som det også blir kalt for, de har åpent nå søndag 24. mars fra klokka 11 til 16, og det er i anledning museumstafetten, og da er det omvisning og demonstrasjon og diverse aktiviteter. Og stedet er Sandvika 24, og det er på Bjerkstedkaien. Siste uke, 17. mars, da var det et arrangement på Stavanger Sjøfartsmuseum i regi av Norsk Oljemuseum. Og det heter Oljemuseet Nye Tider i Stavanger Havn. Og her har vi et lite utdrag ifra det foredraget som ble holdt der. Ideen om et norsk oljemuseum kom i forbindelse med den første ONS i Stavanger i 1974. Da fikk vi for første gang se modeller, plansjer, filmer om denne teknologien og de spesielle forutsetningene som måtte til for oss å drive ut oljen og gassen. Ordfører Rettedal sa straks at det syntes han var en god idé. Noen av selskapene mente at de ville gi modeller og flere ting. Og Rettedal nedsatte da, eller formannskapet nedsatte et utvalg som utredet en oljemuseum. Og i 1980 ble stiftelsen Norsk Oljemuseum etablert. Den har imidlertid ført en nokså anonym tilværelse uten egne utstillingslokaler. Og på slutten av 80-tallet så kom det tanken om at man skulle få nybygg for oljemuseet på dagsorden. Og Derek Hansgaard, som i dag er statssekretær i Nærings- og energidepartementet, hadde Olav Bastiansen og meg, vi ble da satt på den jobben til å få spørsmål om nybygg for oljemuseet på den politiske dagsorden. Vi satte oss da ned hovedmål. Det første vi hadde, det var en åpen, ikke høring, men en åpen møte i bystyresalen. En lørdag formiddag, hvor da kom da hele byens politiske ledelse og kulturledelse var der. Og det var helt klart at Stavanger ville sette oljemuseet på dagsorden. Vi måtte videre avklare skattemørsspørsmålet for å få med industrien. Vi måtte sørge for en tomt i havnen, siden vi hadde erklært at oljemuseet skal bygges i sjø og med sjø. Vi ville holde en nasjonal arkitektkonkurranse for å få opp den nasjonale bevissthet rundt museet. Vi ville på statsbudsjettet, vi ville jobbe for det, og vi ville realisere det, og her er vi i dag. I november 1990 så holdt Arkitektforeningen i Stavanger, eller i Rogaland, et møte hvor de innkalte eksperter rundt museer og arkitektur. Det var dette referatet i Aftenbladet, hvor da de siterer Erik Rudeng, som er en av fornyerne i norsk museumsverden i dag, sjef for Norsk Folkemuseum. Han sier at museet blir en moderne katedral. Museet skal gi en dokumentasjon av vårt eget århundre og dets i særklasse mest betydningsfulle vare, olje. Og han sier også at i en tid med regional tenkning, så er oljemuseet en museumsoppgave i virkelig særklasse i Norge i dag. Grønvold, som er da skribenten i norsk arkitektur,
han sier at museet, eller Stavanger, kan i oljemuseet få et nytt uterom, viktig uterom. Byen har veldig få uterom i rompmuseet på Kjæringholmen. Og det vil vi jo selvfølgelig planlegge det etter. Når vi først er ute og henter faglig støtte, så lar vi her sitere fra de maritime museers kongress i Stavanger, som gikk parallelt med ICOM-konferansen her i sommer. De erklærer da, vi presenterte oljemuseet der i fire sesjoner, de erklærer da presentasjonen av planer med oljemuseet i Norge som det mest tankevekkende under hele sesjonen i Stavanger. Så vi mener vi er på rett vei, at vi har en eller mange historier å fortelle. Vi fikk i 1990 så utgav vi en brosjyr som heter Et samtidsmuseum i havet, og der fikk vi Finn Christensen til å stille med forord. Og Finn Christensen sier at han håper det lykkes å få til et moderne oljemuseum som vil reflektere kanskje den viktigste epoken i Norges teknisk-økonomiske historie. Det ble en ganske dyr signatur for Finn Christensen dette, fordi at to år senere så sto vi på hans kontor og mente vi hadde 4S å legge fram, og håpte på et 5S, nemlig statsbudsjettet. Vi hadde tom på Kjæringholmen, vi hadde avviklet en nasjonal arkitektkonkurranse, vi hadde et vinnerutkast. Stavangers ordfører, Tore Nordtun, var med som et uttrykk for viljen til å satse på oljemuseet, og styrets leder i landets oljedirektør, kunne vi komme på statsbudsjettet. Og det gjorde vi. Vi fikk 70 millioner, 60 pluss 10. Ja, vi gleder oss virkelig til vi får oljemuseet her i byen på plass. Det skal vi virkelig feire her på ETV når vi skal åpne oljemuseet. Til slutt i dag så skal vi en tur på Hermetikkmuseet. Hermetikkmuseet har jo aktivitetsdager hver første søndag i måneden. Og de bildene vi skal vise nå, de tok vi søndag 3. mars. Da hadde de røyking av kippers, og ja, gjett om det var folk. Det var skikkelig kø på Hermetikkmuseet, som disse bildene nå vil vise. Du stod her og nyte, du? Ja, det var bare herlig. Hva er det du har på tallerkenen din? Jeg har kippers, det røykte sild, og så hadde jeg stikket potet, og så har jeg poteteskake her, og noe sånn smør inni her. Det er bare helt nyttig, altså. Du anbefaler folk til å ta seg en tur ned her når de har kippers og brisling på tilbud? Det må gjøre, altså. Og her nede så har vi den brisling som røykte dere søndag i morgen, det første. Det er jo kjempegodt. Det går jo synd at det ikke selges mer brisling heller. For det er jo lite her på landsbasis. Men det er bare fint, altså. Det er næringsrikt også. Det er det du ser jo på meg. Omega fettsyrer. Ja. Ja. Kjempefint. God appetitt. Ja, det er deilig. Takk skal du ha. Hermetikkmuseet har jo åpent hver søndag. Åpningstidene de kan dere se på tekst-tv side 160. Aktivitetsdag det har de på Hermetikkmuseet hver første søndag i måneden. Sånn at neste aktivitetsdag nå, det blir faktisk ikke før etter påsken det.
For det nok en liten påskeferie. Men det blir da altså 14. april blir neste aktivitetsdag på Hermetikkmuseet. Men åpent der, og festlig der, så stikk gjerne innom Hermetikkmuseet for det om det ikke et museumsstafettarrangement der. Da skal vi bare helt til slutt minne om neste uke, altså denne uke, søndag 24. mars. Da museumsstafetten på Norsk Grafisk Museum, det såkalte Trykkerimuseet, fra klokka 11 til 16. Og der blir det da diverse aktiviteter og omvisning. Da snakkes vi igjen i Kulturmagasinet neste uke. Og jeg vil bare en gang til minne om sendetidene. Det onsdager klokka 05.30, 14.30 og 17.10, med reprise på lørdag klokken 17.10. Ha det bra! Dette et litt annerledes hotell. Inne har vi et moderne, velutstyrt konferansesenter med lyse, luftige lokaler. Vi har et historisk miljø og en særegen atmosfære. Det vil nok sette en ekstra spiss på selskapet ditt. Jo, dette litt annerledes. Sola Strand Hotel. Du får ikke kjøpt en ny Hyundai før vi har satt kvaliteten på hard prøve. Utsatt bilene for tøffe sikkerhetstester. Og før vi vet at vi kan gi deg 3 års garanti. Nå når alt klart, det din tur til å teste en. Autogården finner du i Hillevågsveien 101. Med kabel-TV fra Nordkabel du sikret at alle i familien finner noe de liker. 24 timer i døgnet bringer CNN deg de siste nyhetene. Ja, du kan faktisk i noen tilfeller se nyhetene i det de oppstår. Sportsinteresserte behøver ikke gå glipp av den alpine verdenscup, Wimbledon eller noen andre store sportsbegivenheter. The Children's Channel viser fantastiske tegnefilmer, barnedokumentarer og serier. Barn liker også Discovery Channel. Det gjør foreldrene og besteforeldrene også. Denne prisbelønte kanalen har natur- og dokumentarprogrammer fra hele verden. Du vil også finne kanaler med tyske filmer, nyheter og kulturprogrammer, og du kan friske opp fransken med TV5. Leier du 4 videofilmer per måned, eller drar på kino med 3 andre en gang i måneden, da vil det lønne seg å abonnere på Filmnet eller TV1000, som sender mer enn 100 filmer per måned. Dersom du ikke har alt det som kabel-TV kan tilby, ring ditt lokale Nordkabelselskap nå!